Mikkel Banz er leder for International Human Rights Education Center i Amnesty. Han har nylig vært i Tunisia og deler sine erfaringer med journalen. Det er en slags form for, skal man si, frustrasjon, fordi at nå kom revolusjonen, og det lykkes rent faktisk å få væltet regimet. Men så i perioden efter, så oppstår det her tomrum, hvor det er en masse forskjellige stakeholders, der prøver å komme inn og få makten. Banz jobber først og fremst med utdanning om menneskerettigheter generelt, men har likevel dannet seg et bilde av ytringsfriheten i landet. Til tross for at der er problemer med ytringsfrihet, så kan man også godt merke at folk er absolutt ikke bange for å ytre seg. Jeg tror nettopp det at de har fått væltet et regime, uansett at det så stadigvæk er store problemer, så har det givet folk blod på tanden, så de ikke er bange for å træde frem og være kritiske.